Stavanger, the most beautiful city in the world. Ja, jeg beklager, men det har sikkert skjedd en overføringsfeil fra Stavanger i dag, for det er bare dette bildet jeg har mottatt. Og det var jo ikke mye å skryte av, så dere får jo bare se på langtidsvarslet og temperaturkart og se på den elendigheten. Det er jo ikke akkurat mye å glede seg til dette været her da. Åh, det er jo helt jævlig så kaldt da i Norge. Dere får ha en god lille lørdag, så får vi håpe at det blir litt mer værbilder i morgen. Kanskje det kan komme en oppdatering i løpet av dagen også. Hvem vet, ha en god dag. Imagine this.